Hvordan har det vært å være en del av komiteen? Det har vært en veldig spennende reise. Jeg ble med i komiteen etter at Kaci Kullmann Five, som var den forrige lederen, dessverre døde i februar. Så jeg har vært med siden mai, og det har vært veldig spennende og interessant å få lov å være med i Nobelkomiteen. Hva har vært de største utfordringene? De største utfordringene er jo at det er veldig mange som blir nominert. Det er over 300, både enkeltpersoner og mange organisasjoner. Sånn at det å klare å sortere ut hvem som skal få prisen til slutt, det er en veldig lang og omstendelig prosess. Hva engasjerte deg da du var ung? Det var et godt spørsmål, fordi jeg føler på mange måter at jeg kom tilbake til det jeg var veldig opptatt av som ung. Og som barn, jeg var veldig engasjert i forskjellige organisasjoner, og jeg var også opptatt av nei til atomvåpen, som på 70- og 80-tallet, da var dette her med krig og atomvåpen et veldig aktuelt tema. Hva mener du er det viktigste arbeidet ICAN gjør? Det viktigste de har gjort er jo at de har satt søkelyset på de enorme humanitære katastrofene som atomvåpen fører med seg. Og da har vi Hiroshima og Nagasaki friskt i minne, det som skjedde i 1945 i avslutningen av 2. verdenskrig, da Hiroshima og Nagasaki ble bomba, og vi så de enorme katastrofale følgene en sånn krigføring har. Tror du ICAN kan nå målet sitt? Jeg håper selvfølgelig det. Det viktigste nå er jo at ICAN, med alle de organisasjonene som står bak, de har klart å få kampen mot atomvåpen opp på det vi kaller for dagsorden igjen. At politikere og ikke minst folk flest blir klar over hvilke konsekvenser en atomkrig kan få. Hva er fred for deg? Det var et godt og vanskelig spørsmål, men fred er jo på mange nivåer, kan du si. Fred handler jo om hvordan vi forholder oss til hverandre i dagliglivet, du og jeg, og på skoler, i arbeidsliv. Men det er klart det har også noe med hvilken respekt og samarbeid landene har seg imellom. Og da er jo menneskerettigheten en veldig viktig redskap og verktøy vi kan ha for å ha respekt for menneske og enkeltmenneske. Det er vel det som er det aller, aller viktigste, at vi skjønner respekten hvert enkeltmenneske har. Hvorfor ble du medlem av Nobelkomiteen? Det var et godt spørsmål, men jeg tror det handler om at jeg i mange år har vært direktør på noe som heter Falstadsenteret. Og det er et menneskerettighetssenter og et minnested fra 2. verdenskrig. Og Falstad, det var fangeleir under 2. verdenskrig. Og gjennom det arbeidet så har jeg fått mange gode internasjonale kontakter, men jeg har også møtt veldig mange ungdom. Og vi prøver i undervisningsoppleggene på Falstadsenteret å vise hvilke konsekvenser en krig har. 2. verdenskrig kjenner dere sikkert til, men en atomkrig er, ja, vi kan ikke si så mye verre at det kan nesten ikke beskrives. Så når du ser konsekvensene av 2. verdenskrig, og hvor vi har problemer i dag også med å forstå alt som skjedde da, så kan vi bare ane hvordan en eventuell atomkrig må bli.